Dennis, my old friend. I've come to talk with you again. Hallo folkens, i dag jeg blitt callet ut igjen. Denne gangen Multiguru, og denne gangen en nullkødd. I den nye videoen hans kommer han med en veldig, veldig tydelig kommentar til kanalen min, hvor han sier dette. Rundt debatten med, som gikk, foregikk samtidig, for jeg nevnte jo dette med liksom Cry så det, og det Voldelol hadde allerede liksom på en måte laget en ting om, og så ble det en ting mellom dem, mens jeg bare lagde en liten sånn sidevideo ut av det, så måtte det ikke ha blitt, den ble bare sånn wow, der og da, og så har den ikke blitt tenkt på så mye mer etterpå, som jeg for så vidt synes er veldig greit, for jeg har ikke lyst til å, jeg hadde ikke lyst til å havne opp i det drama der, som på en måte litt pågår enda, på grunn av noen mindre YouTuber ønsker å dra opp drama igjen og ønsker å fortsette det drama. Og det den eneste måten de kan få YouTube-kanalen sin større på. Han gjør det klart at han mener at jeg melker drama rundt Voldelig Ola og Nordic Screens, og ja, mange av dere sier sikkert at å tape en sak som omhandler sensur av norske YouTube-videoer ikke er drama, men ifølge Multiguru så er det det, og den må vi nok bare si oss enige i. Og derfor har jeg veldig, veldig lyst til å beklage for at jeg gjorde det, og jeg skarer om at jeg ikke er så jævlig god på unnskyldning, liksom, men jeg har én ting som jeg tror Multiguru og fanbasen hans kommer til å sette kjempestor pris på, nemlig en tur til Kristiansand Dyrepark! Jeg har skaffet 30 000 nye billetter til barn mellom 8 til 12 år for å dra til dyreparken, slik at Multiguru og resten av fansen hans kan dra til dyreparken sommeren 2017. Det kommer til å bli kjempegøy å se alle dyra, og billettene inkluderer selvfølgelig full tilgang til Sabeltann-showet, som jeg regner med at dere alle gleder dere utrolig mye til. Det er et opphold på 3 dager sammen med fansen til Mino Nord, så det blir mer enn nok tid til å se på skimpansen Julius og alle de andre dyra. For dere som ikke har mulighet, fordi foreldrene deres ikke lar dere, så har jeg en løsning for dere. Jeg skal nemlig prøve å få med Chris HD og Benjamin Spiller samt Multiguru til å følge dere og passe på dere rundt i parken. Alt dere trenger å gjøre for å bli med i dyreparken er å like denne videoen og sende en melding til Benjamin, Chris og Multiguru hvor det står «Kan du bli med i dyreparken?» Så snakkes vi i neste video av veien jeg lager.